Nei, jeg har fått corona, så jeg fikk ikke kjøre X Games i år, som sikkert mange av dere vet, men da er jeg innelåst på dette 24 kvadratmeter rommet. Ja. Herman, treneren min, bor oppe. Han er også isolert. Det suger at jeg ikke får kjørt, at jeg ikke fikk kjørt X Games. Jeg var syk i 2 dager. 48 timer i strekk lå jeg i den kjipe sengen her. Og hadde feber. Jeg ble litt friskere. Men testet positivt på lørdag. Jeg er på dag nummer 4 med karantene nå. Jeg føler meg i hvert fall decent nå. Så det er jo bra. Viktigste er å være healthy. Så dette blir da en liten annerledes journey. For å ikke gå helt på veggen. For så tror jeg nærmest at jeg bare kan filme, vlogge litt. Bare få tiden til å fly, altså. Så skal jeg være så kreativ jeg kan, og så positiv jeg kan. Og så kommer jeg meg gjennom det her. Med litt hjelp fra dere. Det føles ut som jeg er på et eller annet sånn romskip. Alene. Hvor jeg bare må få tiden til å fly, altså. Jeg føler meg egentlig litt som han der Jake i Avatar, som sitter og loggfører fra dag til dag. Yeah, yeah, yeah. Livet er utferdig noen ganger, altså. Nå er det. Gjerne kommenter og bare slenge ut forslag, hva som helst til å gjøre. Jeg skal prøve å skaffe meg noe penn og papir i dag. Som jeg kan tegne. Føles som en prison. Fucking prison. Ser ut som en bolle. Med tiss i. Klokken, ja, man sjekker klokken. Åh, klokken er 10:23. Jeg har vært våken i sånn 1,5 time. Milla har sendt meg bilde fra Subway Surfers. Det er det hun spiller, vet du. 26, ja. Hun har tatt meg en 11-run på en dag. Grattis, Munish. Du er flink. Jeg har nok tid til å spille det, ja. Så kanskje jeg tar det igjen. Litt bedre, men litt. There you go. There you go. Alright. Sink opp til streken. A little bit here. Yeah. What would you do if you were trapped in here for 10 days? Please, man. Pretty please with a cherry on top, can you please? Ti flasker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go, I'm get all in a row. Jeg kunne hevet 1 flaske 10 ganger, men jeg må klare 10 forskjellig. This is all about consistency. 10 flasker. The weather's so chill, chilly, willy, penguin feather road. Cause I'm sipping pro, yeah, that meth is pro. Promethazine, yeah, stepping stone. Oh, they acting up, get your weapons wrong. They only killing time, another second gone. I heard your man at home, now you melatonin. But you acting young, and you hella grown. Let's go.
game. Okay, she giving me love, but it fucked my energy up. Every time it's been every summer, only got the memories of us. And now we industry lovers, they making enemies of us. I mean, sometimes we in public, they drain this energy from us. Visit Italia, be my senorita. Babe, either or I be there, either way you need a visa. I ain't talking about MasterCards, debit cards, either. Credit charge. That's five, that's a new record. New record. Five babies, we halfway there. Skeet. Number six. Yeah, baby! Ah, den er litt heavy. That's better. Ok, number 7. Åh, fy faen! Jeez! There we go again! Time flies when you have fun! Woo! Ah, pick up your jacket. Three, four, five, six, seven, new record. Oh, eight. Come on, we got two left now, baby. Oh my. It's all your turn. Nine. Cool. Got plenty of bottles here. Hvis du skulle klikke fullstendig for meg, så er det noe. Neida. Let's go again. I got 5% left in my GoPro now. But I still got time before lunch. Yes. Four bottles left now. Ah, come on. Sorry, I ain't gonna do that. Sister, no. I got 5% left. I'm gonna go, bro. You better not die before I can do this. Before I get this. What's next?
next for us now? Any ideas, maybe? Maybe write a list, a short list of what I want to have, what I'm gonna order here into my room. Maybe get those ping pong balls, you know? Well, see you later. Bye bye, Elliot.